Bak meg her så er det siste skrik for både de teknologi- og de miljøinteresserte bileierne. Hva er det her for noe, Knut? Det her er en Mitsubishi Outlander plug-in hybrid. Det betyr at det er en, for å si det enkelt, en elbil og en vanlig bil i ett. Du, her har vi en bensinmotor. Den driver da ikke bilen, men den driver denne store generatoren som ligger ved siden av, som igjen da leverer strøm til to elmotorer. Du har en elmotor på bakaksjeren, og så har du en elmotor på foraksjeren. Derfor har bilen fire strekk. Og hvis vi da setter den i gir, så ser du at den leveres fra, går strømmen fra batteriet ut til hjulene. For du kan se at bensinmotoren driver ikke bilen, den produserer kun strøm. Det er nesten et lite kraftverk. Dette har mye å si for forbruket. Den bruker bare 0,19 liter per mil, og det er veldig, veldig bra til en så stor og tung og egentlig fullverdig familiebil. Og det er også gunstig med tanke på CO2-utslippet, så klart. Hva kan vi si om interiøret? Du, på typisk japansk Mitsubishi-vis så er det veldig mye utstyr, men da kanskje ikke den aller lekkereste innpakningen. Det er fortsatt brukt litt hard plast litt her og der. Men hva er det som er negativt med å velge hybrid? Det negative er jo først og fremst at du går glipp av nesten alle de fordelene elbilene har. Altså du må betale en del avgift på den bilen her, som elbilene slipper unna, og du må betale bomring, alle de der tingene som gjør at det er veldig gunstig å ha elbil. Ja, for den miljøbevisste bilist, hva kan du si, hybrid eller elbil som gjelder? Hvis du trenger bil som du faktisk skal kjøre litt langt med av og til, så er det klart at da sliter du med en elbil. Da har du rekkevidde som er begrenset, og som gjør at du kanskje må ha en bil nummer to. Og det er jo det som er i store miljøregnskapet uheldig, at folk må ha to biler. Så sånn sett så er det klart at bilen har det store fortrinnet, at den erstatter i praksis to biler. Og pris? Den starter på 4,35.